Mitt navn det Petter Steffensen. Og vi ombord i Breisund nå, og det fiske, det der så jeg. Ja, jeg begynte i 63. Så det her den 51. vintersesongen min. Og det nok på meg nå. Så nå jeg i ferd med å runde av. Det er en 50-fots båt. Det var en toppmoderne båt, og vi fikk denne båten her i 72. Og den er 50 fot. Og det var sånn som Lofotbåtene var da, men nå i dag er det gammeldags, den her. Sier i hvert fall ungdommen. Min far han var i lamme, men det var jeg som stod før da vi fikk denne båten. Ja. Min far han var i lamme da. Så. Og da var vi mye folk, da var vi 6-7 mann på båten på vinterfiske. Sånn, så. Og nå er vi bare 3 mann, og så skal man ha mange funksjoner hver mann. Og da har det jo lett for mange ganger har lett for å bli litt stress, vet du, også på arbeidsplassen. Denne båten har vært i aktivitet hvert år, og vi har jo båt, jeg var jo med på fiske før vi fikk denne båten her. Min far har jo da en båt som var bare 40 fot. Så der startet jeg da i 63. Og denne båten her, det 145 rød fisk. Det er nesten samme som 100 tonn sløyf. Det er for store kvoter. Når kvoten vår er mindre, så er interessen mye større og prisen går opp. Det var litt igjen på Breisund. Det var
stopp. Det var, vi har jo laget til så mye tull i år med sånn frifiske på de mindre båtene. Og så sette jeg stoppdato om onsdagen. Og da var jo alle dine kjærskene, da var jo de ferdige å gå ut med. Og så nå har vi noen tusen kilo igjen på Breisund, og så går hun i opplag hun også. Ja, den er vi ferdig med. Ja, ja, ja. Vi skal jo være ferdige om onsdagen. Ja, det er vi. Skulle du helst på det, men ja, ha det godt. Hei, hei, hei. Ser du registreringen når du skal gitt og gå det jo? Du skal vette jo at det er noe gjerne. Ja, det er jo fisk og alt, men man går ikke godt på. Erik sa jo det, han synes det var bare is og begynte å se om det var mye 2000 her. Ja. Hvor mange tonn skal du ta opp en dag? Nei, den er bare med 20 tonn. 20? Nei, hvis de får over 3 tonn, så er jeg fornøyd. Ja. Det er 20. Det er veldig lite garn. Normalt sett så, du har jo bare 40 garn i havet, men normalt sett så har vi 150 garn. Men nå er vi kommet så langt i tida. Det begynner å bli skummelt å henge fisk, men det begynner å bli vart. Lenge går det bra, men det begynner å bli grenselaget. Så den første fisken som blir hengt, den kan de begynne å ta inn i slutten av mai allerede. Kommer an på veien og beskjed. På Finnmarska omkring. Ja, ja. Så de her båtene her, de opererte fra Lofoten og så opp til Finnmarska. Så, sånn er det bare. Ja, det er herifra og opp til Vardø. Der er det 2,5 døgns kjøring. Ja, så den er bra. Den er bra, så det er. Men når du er nå på det jordet, og du vet at du skal nå ut dit, så legg du nå opp til det. Ja, selvfølgelig. Man har jo dager man har ønsket seg bort herifra, men så er det jo sånn. Det eneste som er nå for tiden, det er for dårlig. Vi fiskere, vi får alt for dårlig betalt for det råstoffet som vi kommer i land med. Jeg kunne tenkt meg til at kvoten har vært litt mindre, og så litt bedre pris på fisken. Det har vært bedre, for vi må jo slite veldig mye for å... Så når vi får bare fisken som vi lever nå, han får vi bare 11,25 for. Så kan du tenke deg hva dere må betale for dem. Ja. Nei, det var ikke kvoter da i den tida. Da var det fritt fiske. Kvoter, hun kom i 1990. Da kom kvoter. Da var det jo... Da var det et annet... Så nå vet vi jo hva... Når vi startet opp sesongen, hva du har lov å fiske. Kvoter på denne båten, hun er tett på 100 tonn.
med sløytfisk. Det var rundt 90-95, hva det er for noe. Det er noe av Nils Petters ordnet med det, med tallene. Det er fra 1. januar, og så utåret. Men nå prates det om kanskje at det kan bli et annet, at det kan begynne med et nytt kvoteår, for eksempel fra september. Men det er ikke tredd i kraft ennå. Sånn som det var i år, så var det fra, og det har vært alle år nå, det har vært fra 1. januar, og så utåret. Det har vært på kalenderåret det har gått på. Ja. Vi har vært rett ut for Hamnøya her og fisket, og det er jo, det har jo sier veldig mye fisk, så det er jo bare ca. 14 dager siden fisken kom inn på det her området eller tidligere, så det var jo litt fisk, men det var jo ikke de mengderne jeg ser nå. Ja, det er jo nesten, så vi ser unormale mengder nå. Og når påsken er over, så får fisken tilbake der han kommer ifra. Da har han vært i Lofoten og Gytt, og sånt hadde foregått i hundrevis, tusener av år. At fisken har kommet til Lofoten og gjort sin prosess, lagt eggene ifra seg og foret tilbake seg igjen. Nei, jeg synes jeg hadde et godt liv. Det har jo vært hardt mange ganger, også, men så har vi jo hatt mange fine stunder også. Ja. Så det er jo tøft når det står nå på, men du må huske på det at nu, vi skal ha tatt to triparter av våre årsinntekt skal vi ta nå med, på torskekvota, mens torsken er på kysten her. Hvor høy bølgene har vært, det kan jo være, for du med en storm så blir det jo bra høye bølger, men da må du jo passe båt og etter sånn som været, vet du. Du må jo være forsiktig da.
och inte bruka allt för mycket gas på henne, för mycket fart på båten. Så är det väldigt bergeliga båtar du bergade länge på den här båten här, hvis du brukar förnuft. Ja. Det är ju många gånger då man är riktig. Nu idag tar vi, när vi är bara tre man, så tar vi inte så dålig väs. Då vi må ha gott väs, som bra väs för att gå ut. När det är dålig väs så ligger vi still. Och vänta. Och när det är dålig väsmening så sätter vi heller inte redskapen heller. Då har vi dem på däcket och hör väsmeldingar och allt samma. Stort sett så har det nu gått greit. Ja, det har det gått. Det er selvfølgelig vi, mange ganger så er det jo, stormen kommer jo på det, men det har nu gått bra. Det har nu gått. Det har gått veldig godt. I dag har vi tatt ut sånn cirka 5000 kilo med sløytfisk. Och det är mycket fisk. Det är ju sånt med det fisket. Någon gång så kan du dra så mycket garn som vi drog idag. Och du tränger inte att få bredare någon få 100 kilo. Ja. 200-300 kilo. Då har vi fått, har det varit i januari och vi har drivit 40 garn och fått 300 kilo. Så har vi sagt, ja, det var inte så värst. Ja. Jag har varit med och fått på 40 garn 10000 kilo. Men det blir så tungt att arbeta. Jag vill helst inte ha så mycket. Nej. Så det är nu så. Ja, hele dagen i dag, det er en blant de beste dagene vi har hatt med fisk i år. Yeah.
Men nu når kvotene er såpass høy som de er, så er det vanskelig å få noe pris, særlig for fisken. Og vet du, sånn som borti Europa, i Europa nå har det jo vært litt sånn finanskrise og diverse, og det merker jo vi. Ja. Så sånn er det nå bare. Sånn som i dag, da må du betale nesten, det blir et kilo fisk blir nesten samme prisen som et kilo, en liter diesel. Ja. Så akkurat her utenfor, når vi er bare her, så går det jo ikke så veldig mye diesel. Men når man er ute på lange ture, sånn som vi var oppe i Nord-Troms tidligere, da... Da brukte vi mye diesel. Ja. For lange kjøveier, 3 timer hver vei. En seg og en bråst. Min bestefar holdt på med fiske, og min far holdt på med fiske, og jeg har nå holdt på. Det ser ut som Nils Petter, han går nå i mine fotspor igjen. Han har fått sin sønn, Nils, han er bare 8 måneder nå, og hva han blir å gjøre, det er ikke godt å si. Ja.